Da blir det litt helgehumor igjen. Lørdag i dag da. Jeg tenkte en liten vri. Jens Stoltenberg, han fikk jo ikke Nobels fredspris, men han har gjort en fantastisk jobb som NATOs generalsekretær. Ingen over, ingen ved siden. Nå har han fått det ærefulle oppdraget å holde åpningstalen under VM på ski i Trondheim neste år. Da har han søkt råd hos sitt store forbilde, Thor Heyerdahl. Han har fått kontakt via et medium, Durek Verrett, så han skal ha han nå på tråden hvis alt stemmer. Nå er det først, Jens, gratulerer. Og, ja, veldig hyggelig å få lov til å hilse til alle sammen fra sin lager. Som du sa, så har jeg nå fått kontakt med Thor Heyerdahl fra Oven. Han holdt jo åpningstalen, eller ledet åpningsseremonien på Lillehammer i 94. Og den må jo holdes delvis på engelsk. Thor, har jeg kontakt? Yes, hello, how sensitive? Jo, var jeg bra, var jeg bra. And how much did it come from? Ja, jo, jeg er jo fortsatt i jordrik, men jeg håper du har noen tips til meg å åpne talen på. Ikke Lillehammer, men i Trondheim. Yes, then you can repeat etter meg. Har du noe å notere på? Ja, jeg setter jo mobilen på opptak, så du bare kjører på den. Ja, men then you like I gjorde på Lillehammer, du have to markedsføre the Norwegian skihistorie. Som du vet, så er jo Norge skisportens bygge. From Sondre Norheim i Norgedal via Fridtjof Nansen, the greatest nordmann after me gjennom tidene. Lars Bergendal, our first skikonge, and then Johan Grøttumsbråten, Torleif Haug Haugen, som vi kalte dem, from Sørkedalen, and then the war and after the war. Harald Martman, his father, spilte på norske fotballlandslaget, og så er det jo Helge Brenden med Sofia Låret på låren. Vi begynner å ha en del, men don't forget, we also have Håkon Brusveen, who was olympisk mester i 1960, after that Kong Olav had taken him out. And then, på rekke, Ron Jervun Eggen, three times world champion in 66, Grønningen og Ellefsøter in Grenoble, Olympic, og Tyldemin 72 in Sapporo. Before Myrmo en mellomsøter Bekkemellom, han fort å få Formå inn 76, Oddvar Brå omsider inn Oslo i 1982, og så kommer det hele 90-tallet, with all those Ulvang, Dæhlie, Sivertsen, Langlie, and later on you came with the Hattestad, and Bergerud won also in skiskyting, and langrenn, and den Nordtugen, Jomsrud, Sundbind, Hekstakker. Ja, jeg tror faktisk jeg begynner, og det har jeg egentlig nok, men but don't forget the woman. Det holder. Du har en god historie til slutt fra, som jeg kan krydre denne talen med. Ja, jeg har en veldig god historie her fra, det var et annet medium. Da var det en enke som omsider fikk kontakt med sin avdøde mann, så spør hun hvordan er dagene dine? Og da sier mannen at jo, du er den ene dagen lik den andre. Jeg spiser frokost, og så har jeg sex. Og så spiser jeg lunsj, og så har jeg sex igjen. Og så spiser jeg middag, og så har jeg sex igjen. Og så er det middag, og så er det sex igjen. Og da sier fruen at da har du vel kommet opp til himmelrik. Men vet du hva mannen svarte? Nei, sier han. Jeg er kamin på Sicilia. Det var ikke noe. Lykke til, Jens. Ja, da takker vi med den da. Litt skihistorie. Det er ikke noe stor i engelsk nå, men god helg.